Jeg står her utenfor sykehuset I Trondheim, St. Olavs hospital. Mange har opplevd å få livet sine forandret her, kanskje til og med endevendt og filleristet. Enten det gjennom sykdom, lidelse og død, eller gjennom fødsel, nytt liv og bedre helse. Noen ganger så gir sånne erfaringer oss nye perspektiver. Det gir oss nye kunnskaper, og det gir oss fokus på viktige verdier og viktige og gode relasjoner I livet. Andre ganger handler det mest om ubesvarte spørsmål. Spørsmål til mennesker, og kanskje også til Gud. Og vonde ting som vi må bære med oss videre I livet. Og ting som oppleves meningsløse og har opplevd å få med seg videre. Eller kanskje det litt av alt dette her. Forandring og endring, det skjer I livene våre hele tiden, på forskjellige steder og til forskjellige tider. Da kan det noen ganger være ganske vanskelig å finne veien. Andre ganger livet godt, og veien grei å gå. Gud han med oss på veien uansett. Dag og natt, I lys og mørke, I sorg og glede, og I gråsonene imellom. Salme 139 I Bibelen beskriver hvordan Gud alltid og alle steder I livene våre, og hvordan han følger oss på veien gjennom livet. Når mørket I livet har vært litt mørkt, så har jeg funnet trøst I noen ord fra denne salmen. Litt omskrevet og tonsatt fra til C, så høres de sånn ut. Nattens mørke ikke mørke, Gud for deg, som dagens klare lys skinner natten. Nattens mørke ikke mørke, Gud for deg, som dagens klare lys skinner natten. Uansett lyst eller mørke, om livet sorg eller glede, om det nærhet eller savn, eller om det litt av alt. Gud, han med oss. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.